Nå er jeg i Las Vegas, som dere kan se her. Det er utsikten fra hotellet vårt. Vi bor på Luxor, som også er kalt Pyramiden, så hvis dere vet hvilket... Hæ? Sa jeg ikke Luxor? Luxor og Luxor, det er samme. I hvert fall, vi bor der. Det er en svær glasspyramide, som er dritkult. Så jeg kommer til å vise dere den etterpå. Vi er da i Las Vegas nå, på roadtrip. Si hei til Martine. Og her er da hotellrommet vårt. Vi har også vært i Fiji siden sist. Jeg fikk ikke vlogga noe der fordi jeg ikke fikk tid. Eller altså, jeg bare slappa. Men her kan dere se noen klipp fra GoPro-en min fra Fiji. Vi hadde det ganske fint her da, for å si det sånn. Nå skal vi gå og spise frokost, og så skal vi... Oi! Prosit. Så skal vi i hvert fall ut og shoppe litt, og se hva byen har å by på. Så det blir spennende. Her er utsikten innenfor, altså inni selve hotellet. En ting som var litt kult når vi var i Fiji og skulle til USA, er at da kjørte vi faktisk 19 timer tilbake i tid. Selv om flyreisen var på 11 timer, så dro vi klokka 10 på kvelden og kom hjem klokka 1 samme dagen i USA. Så det var gøy. Spennende. Her er frokosten sin, det. Fornøyd? Altid fornøyd med kaffe. Inne på hotellet vårt så er det faktisk tre forskjellige Starbucks'er. For det var ikke nok med en, vet du. Måtte jo ha tre. Vi er da på roadtrip med vennene våre fra USA og Australia. Nå har vi sett på skiltet her. Så det var gøy. Vi liker jo skilt. Og nå skal vi til senteret. Og der borte er Elvis. Elvis er overalt her, altså. Let's get some sunscreen, huh? Can't come out here like a marshmallow and expect not to fry. Oh, that's a wedding chapel. I want to marry it in Vegas. So nice in the one down the street. You want to get married? Yeah, and I was like opening the door and I was like, oh shit, this is not our room. It's like, no. No kidding. Like, what are you doing? Now we've come to the shopping center and we have also booked to til her i Vegas, så da blir det bare 4 dager i stedet for 2, så det blir veldig gøy. Hei! Ja. Åh, jeg elsker henne. Har du kjøpt sminke? Nå er jeg fornøyd, dette. Hæ? Ja. Nå er jeg fornøyd. Vi har etter hvert på foodcourten, og vi liker foodcourten, gjør vi ikke det? Jo, det gjør vi. Kan du slutte å filme opp i ansiktet mitt? Så det er low. Det skal ikke bli. Jeg er så sykt low. Nå har vi vært og shoppet jordbær dekt i sjokolade. Nam. Vi liker jordbær, og vi liker sjokolade, så dette er perfekt. Fordi nå er jeg ferdig med å shoppe, og vi tenker oss hjemover, ta en napp, og så skal vi ut igjen i kveld. Vi fant ut hva vi skal i dag da, for å si det sånn. Der ja, der har vi den. Forresten, her er et slott. Helt vanlig hotell i Vegas, null stress. Kanskje vi finner drømmeprinsen i dag? Hadde ikke gjort noe. I Vegas. I Vegas. Er drømmeprinsen? Kanskje han er der. Det er fint at jeg skal gifte meg her også. Ja, Martin skal gifte seg i dag. Vil du se hotellet vårt? Det er... Oi, shit. Der, vet dere. Vi bor i Egypt. Selveste pyramiden og svingsen. Det er
ikke verst, altså. Hva det skjer her? Der er inngangen, liksom. Der er nøkkelen. Det som er kult er at her på toppen av den greia her, så lyser det opp en sånn skikkelig lyskaster om kvelden. Og det er skikkelig kult. Det får vi se etterpå. Kan se den i hele byen. Ja, det kan man. Så da får dere se det litt. Det eneste som er dritt her når vi er i Vegas, er egentlig at vi er et halvt år unna å være 21. Så vi er ikke myndige til en dritt. Så det vi har gjort... Vi kan ta rollercoaster da. Ja, vi tok en rollercoaster i går. Det vi har gjort til nå, vi har spist popcorn, spist sukkerspinn og tatt en rollercoaster. Og shoppa. Og shoppa. Så vi koser oss vi da. Og så har vi drukket brus. 1, 2, 3, Martin. Her er det varmt. Hva ser du? Oh yeah. Endelig hjemme. Da er det nap time. Vi bestemte oss akkurat for at vi skal på Thunder from Down Under, som starter om 20 minutter, eller kvarter. Så vi ser om vi rekker det. Ja, det er rett ved siden av, forhåpentligvis. Så vi håper vi rekker det. Det er planen. Da blir det show på oss. Da er det 5 minutter til den starter. Vi har billetter. Nå er jeg klare for Magic Mike in real life. Alt dere noen gang har tenkt om Vegas, er riktig. Det er akkurat som man ser på film, og det er dritkult. Jeg digger det. Jeg digger det. Starters, hvor er det? Har du mosa-sticks? Mosa-sticks er det viktigste. Søde er... Søde er... Jeg vil ha mosa-sticks. Ja. Leting etter mosa-sticks. Jeg fant ut at vi alltid er på leting etter noe i vloggene. Først er det posthus, eller postoffice. Postoffice, riktig. Og i, hva var det i Vietnam? Vietnam var Baileys, Free Baileys. Ja. Det fant vi ikke. Og så var det... Billig alkohol. Thailand var det billig alkohol, det fant vi da. Ja. Så var det i Sydney, var det vi lette etter operan. Nei, vi gjorde ikke det, visste vi hvor den var. Vi lette etter Per Sherman Wallaby for 2 Sydney. Ja, og man lette etter mosa-sticks. Mosa-sticks, aka mozzarella-sticks. Som dere kanskje skjønte. Og det ble veldig bra, fordi vi elsker Mosa 6. Hvem er det da? Du vet det er i Vegas når de spiller musikk fra hekken. Altså, nå kan du gå her uten å høre musikk. Og det liker vi. Da har vi Paris da, gutt! Her er jeg spotter. Mosa 6! Mosa 6! Så fornøyd du da. Dagen er redda. Da er faktisk dagen redda. Kunne ikke vært bedre. Mosa 6! Det er bra saker, for å si det sånn. Det er darneren sin, det. Eller hva? Klager ikke. Hva godt! Nå kommer vi se hotellet vårt. Det lyset der går helt ut til verdensrommet.
nesten. Det er i hvert fall, man kan se det over hele byen, og det er veldig kult. Så vi bor sånn cirka akkurat der, sånn rett ved lyset. Noe som er veldig kult. Noe som også er veldig kult er at kanalen min har 100-årsjubileum, holdt jeg på å si. Har ettårsjubileum den 7. juli, som er om en uke cirka. Og jeg er straks på 3000 subscribers. Det har vært utrolig kult om jeg hadde klart å nådd 3000 innen ettårsjubileumet. Det hadde vært så sykker, så hvis du har lyst til å subscribe, så er det bare å kjøre på nå. Det hadde vært veldig fint. Jeg har også tenkt å vlogge mens jeg er i Los Angeles, som er kanskje om en uke. Der skal vi gjøre mye morsomt, så hvis du vil at jeg skal gjøre det, så gjerne legge en tommel opp. Så vet jeg at dere er interessert i det. Så håper jeg dere likte denne vloggen her. Nå skal vi egentlig bare på hotellet og slappe av. Så skal vi opp sent i morgen. Jeg gidder ikke å stå opp tidlig. Så det blir bra. Yes. Så da ses vi vel snart da.